Jeg så noe. Jeg så noe. Filmer du? Ok, ja, okay. Jeg så noe inn igjen her. Ok, du, Tobias, du elsker jo dronene. Vil du åpne den? Ok. Mavic Mini. Oh! Mavic Mini. Ja, det er jo derfor... Jeg tok jo bestilt. Jeg skulle jo hente en sånn her fra Elsa. Mens de hadde ikke en igjen. Hvor er en fly more tank? Men lukter ikke like godt som det er på dem. Det går. Ok, den var liten. Det er tre batterier som kommer med den her, og hver batteri har vel 31 minutter som den, ja, med flytid. Og da, i stedet for at man må kun lade ett batteri om og om og om igjen, så hvis du er på tur og faktisk trenger alle batteriene, så trenger ikke du å sløse masse tid med å ta og lade en på, så ta en av på, så lade en på, så ta en av. Du kan egentlig bare ta og sette alle ned i her. Man setter telefonen inn i kontrolleren her for å kunne se det man filmer da man flyr med den her. Så det er det han Tobias holder på å fikse nå da. Veldig fint da, den er så liten. Man kan jo bare sette den i der hvor vannflasken skal være på sekken. Eller i baklomma egentlig. Det tør jeg ikke. Det er en trepakke med propeller her. De her smaker, nei, smaker, de her lukter mye bedre enn denne, det kan man si. The healer might, leave you in a hurricane. Oh, but keep breathing on the pounding waves. It might come and take it all away. Oh. The healer might come. Oh, when you feel like coming, your body breaks. Come on, keep it steady as the sun, make your body sing. We aren't in our final phase. Ok, jeg tok og merket at den er... Signalet er ikke like bra som den på Mavic Pro. På grunn av det der er wifi-signal, tror jeg, i stedet for radiosignal. Og så... Man burde jo hele tiden kunne ta og se droner da man flyr, så da er egentlig ikke signalet et problem. Men sånn, hvis man skal ta og kjøre forbi en sånn her tjukk bygning sånn her, og da kommer ikke signalet forbi, da kan det bli et lite problem. Mens ellers, så hastigheten av alt er egentlig veldig fint. Jeg synes egentlig det er veldig fint at den ikke er like kjapp som Mavic Pro. Mavic Pro går i en sånn 75 km i timen, den går vel bare i en 50. Jeg synes egentlig det er veldig fart, siden da kan man få litt mer sånne smoothere, litt mer behageligere bevegelser. Veldig mye lettere. Så den er garantert mye bedre for nybegynnere i hvert fall. Sånn, det er sånn, veldig lenge siden jeg hadde flyttet en drone, og jeg klarte det bra. Ja, da er det på tide å gå og rekke bussen da. Honestly, I don't know who the fuck to trust if you're my friend or my foe. I'm a extra draw, yeah, give me that clean ass roll. I remember back when I was younger, I was happy. Nowadays feel like no one understand me. I'm gonna order silly, I'm bought, damn.